Nervøsiteten har definitivt sleppt taket på Henning Solberg. I jakta på femteplassen holdt det på å gå virkelig gale, og bilen gikk til skogs. Det er så kaldt ut, Henning. Ja, fy faen. Vi kan fikse det. Det er bare snø. Vi didn't take it out. Jeg tok kanskje litt for hardt, kan man si. Så hør nå. 100. Kom igjen! Hvor jeg hen nå? Gærlig som det ser.